Thank you.
gjeng jeg har med meg på scenen her. Det helt rått. Velkommen til konsert. Vi har åpnet med noen låter som har de vakre titlene part 1, part 2. Og til slutt, hva da med C først. Og hvis dere nummererer, ja, det viktig, skjønner dere, for hvis du nummererer alle bokstavene I alfabetet, fra A, 1 og så videre, så betyr hva da et eller annet, da. Så, jeg jo nødt, dere skal jo tenke litt på det. Kan røpe at det handler om pi. Og vi skal fortsette også med en låt som heter 13. Det musikken sier mer enn titlene, håper jeg. Så her kommer den. Kos dere på konsert. Jeg veldig glad for å være her. Thank you.
Thank you.
Hørte dere Kirsti Huke, vokal? Og ellers så har dere hørt Marianne Baduin-Li på cello. Ola Kvernberg på fiolin. Daniel Herskedal. Hayden Powell. Hillegunn Øyseth. Og så har vi Sissel Vera Pettersen. Hanna Paulsberg. Eirik Hegdal. Mathias Ståhl. Ole Morten Vågan. Hans Sulbeckmo. Thomas Gjermyr. Og vi har også Thor Breivik på lyd. Og Espen Berg. Men vi ikke ferdig. Vi fortsetter med en låt som heter Zipline. Thank you.
Tusen takk. Takk. Det var... Altså, vi har det jo sinnssykt gøy på scenen. Det ikke noe tvil om det. Og vi har gjort tre konserter. Vi har en i Umeå slutten av oktober. Så det spesielt å få lov til å reise rundt med et sånt gigantprosjekt som det her. Det en ære, og jeg må takke disse som har fått dette i stand, som gjør det mulig. Og det jo Moldias og Sparebank 1, SMN og Midtnorske Senter og Talent Norge. Tusen hjertelig takk til at vi får lov til dette. Og en kjempestor takk til alle disse som har vært med meg på tur. Det utrolig inspirerende å jobbe med dere. Vi skal avslutte med en låt som jeg har kalt Climbing. Tusen takk til alle som kom i kveld. Det har vært kjempeartig.